Da vi endelig kommet i På vår plass, den plassen vi skal få lov til å ha. du happy? Ja, det er bra å komme litt nærmere. Nå ligger vi jo rett med restauranten. Kan vi gå rett opp og spise? 2000 skritt har vi måttet ha gått for å komme hit. Ja, det har jo egentlig vært veldig bra. Ja, vi har jo fått Jeg ser Lurko har allerede funnet seg til rette her i havna, selv om vi på en ny plass. En ny plass og en ny havn. Det var vel bra. Ikke ny havn, nå igjen. Ikke ny havn. Ny Mogan, men en ny kai. Brygge. Plass 112. Vi holder på med noe. Jeg datt på kaia, og så trødde jeg jævla mange fliser inn i foten. Sykepleier med. Ja, den enkelte der gjorde det med vilje. Se på. Sånn en hund. Ja, men altså, jeg vet ikke hvordan jeg skal klare å få... Må pirke inn i. For å få... Jo, men altså, det er bedre at du har gjort det her selv, for det her har han gjort selv. Jo, gjør du ikke det enn etter foten din? Den der gjorde du i hvert fall med vilje. Nei, jeg gjør ikke det. Det er bedre du gjør det selv, for da kjenner du ikke så mye. Det der er så vondt, det der må jeg ta selv. Det der gjorde du i hvert fall med vilje. Jeg tror jeg fikk vært flisa med sånne greier. Du må prøve selv. Det er helt håpløst. Å, fy faen, den siste, det var ikke... Det var den som var der. Hvordan skal jeg klare det? Det fikk du ut Men det av. var ikke sjans. Men han er på andre, ja, han er. Nei, men Det er du på må feil sitte, side. så må du legge foten oppi sånn. Ja, Men jeg når ikke frem. Sånn kan vi gjøre. Og så pirke her. Ok. Skal jeg flytte meg? Jeg må ha lys. Flott. Ja, dette blir spennende. Nå er vi inne på operasjonsstuen her. Jeg skal gjøre en liten operasjon, og nå blir faktisk han nødt for å operere selv. Og der er flis. Og der er tokiste. Tommel litt. Der, ja. Og der var det også. Der også. Der var det tokiste. Når du hvilte sånn. Ja. Den har du tatt. Jeg tror jeg tatt den der. Ja. Jeg tror jeg tatt der. Du trenger ikke å ta mer der hvis du har. Jo. Jeg kan jo pirke litt til. Ja, det er ondsinnet. Ondsinnet. Det er så gøy å pirke. Normalt sett så pleier man å ha på seg operasjonsvernutstyr og greier, men Skal du ha det? Nei, foreløpig ikke. det kan bli spennende. Jeg tar altså brillene til og med. Du ser jo ingenting. Ja, men altså, Han ser. det her er yoga. Videokom. Jo, kom igjen. Minst. Det er underholdning her i kveld, frue. Ja, i dag er det underholdning i fryd. Hva sier du, er du fornøyd med... Hun bryr seg ikke. Hun har litt kontroll. Hva mor og far gjør. Ja, hva du styrer med nå? Nå holder jeg på å skal lage solbeskyttelse til vinduene i cockpit sprayhuden. Og det er jo for at vi skal reise hjem, sant? Og når vi stående i mange måneder her uten at det er noe over dem, så blir vinduene veldig slitt. Og sola og sand kanskje, og litt sånn. Så nå holder jeg på å tilpasse av samme stoffet som vi har brukt til ellers til solbeskyttelse. Så du har fått lånt symaskin og ikke den store maskinen her gangen? Nei, nå har jeg fått lånt symaskin av Aries.
Så en litt sånn maskin som det er ikke så mye vares, det er jo litt sånn grov til det her arbeidet her. Og så må jo jeg også drive med forberedelse til at vi skal reise bort. Og en ting som er viktig, det er jo at vi skal kunne overvåke båten mens vi er borte. Da har vi jo Starlink, men den bruker veldig mye strøm. Så derfor har jeg kjøpt en sånn router. Sånn at vi slipper å bruke Starlink, så bruker den mye mindre strøm. Og likevel så får jeg kontakt med alle devicene, som kamera og strømoversikt og ja, alle de tingene som vi trenger. Nå er det selvfølgelig et vanvittig rot med strømkabler dit og datt. Ligger langs gulvet her. Men alt det her skal jo settes ordentlig opp når vi får det her til. Det er ordentlig. Nå driver jeg og tester hastighetene. Ja. Det er mer enn nok hastighet for det vi trenger det her til, i hvert fall. Det er bra sikkert. Så det her blir nok bra. Og så har vi masse andre ting vi skal gjøre. Hva er det nå du holder på med? Ja, det skal du få se. Når jeg er ferdig på klipp her, så skal du få se. Det er T-skjorte. Ja, det er T-skjorte. Jeg har vært på markedet igjen. På markedet igjen? Ja. Og ikke verst til og med Adidas. Ja, det er det fint. Ekte saker. Ja, det gjør noe med. Nå skal jeg lage bare trekk til fenderne, som skal være ikke bli fullt så mye utsatt for sol. Det er fenderne av det siste. Nei, men det er dieselkannen. Dieselkannen, selvfølgelig. Ja. Sånn. Så kan de stå sånn og... Det kan man bære den her. Ja. Det her er jo betydelig billigere om du skulle bygge dem i sånn her stoff som det der lages i. Ja. Bretter du bare inn og armene? Ja, det kan man gjøre hvis de blir i veien. Jeg prøvde å sy dem av, men nei. Det er ikke så enkelt å sy det stoffet. Nei, det var ikke det. Fantastisk. Da er det bare å plassere dem på dekk, og det skal vi fikse. Og vips, så var dieselkannen klar. Her er det smart greie. Hvis det er sånn at man må fylle diesel, så kan man bare løfte på armen. Jeg synes det er en genial ting. Nå er den godt beskyttet både mot UV-lys og UV-lys. Det er kanskje det som er fint. Og så er de jo litt finere å se på litt fargerike ting, ikke sant, Vekke? Nå har dekket ved vinduene. Hva er det nå? Ja, jeg har dekket for at ikke sola skal ødelegge vindusglassene. Mer enn nødvendig i hvert fall. For vi skal være hjemme i flere måneder, så er det greit når båten skal ligge her, så er det greit at vi ikke blir så sterkt sollys på dem. Så har vi sydd til alle de lukene som ikke den her dekker. Da har du laget, kan vi se hva vi har gjort alt nå, eller du har gjort. Du har laget hva du har laget. Nei, nå har vi laget beskyttelse til vinduene her. Og så har vi laget det der å tilpasse de skjorten til dieselkannen. Og så har vi sydd beskyttelse til vinduene i cockpitfeltet. Og så har vi sydd fra over bordet og rattet og kartplotter og sånn, og det, ja, som også skal være beskyttet da for særlig kanskje støv fra Kalima, hvis det kommer Kalima. I tillegg så har du for en god stund siden laget teltet her. Nå er det litt spent opp, så det ser litt sånn utspent. Og så taket der borte. Hæ? Ja. Det er alt det for å beskytte vinduer og tau og diverse sånne ting. Og for ikke på så mye varm sol nede da. Nå. Jeg synes personlig at det ser veldig bra ut. Og nå er du faktisk gjort alt du kan ferdig så langt. Ja. Av sånne ting så har jeg gjort meg ferdig nå.
Men det enig om organ, det en utrolig flott sted. Det så fint som dere så på filmen her. Og så tror jeg det det stedet her på Gran Canaria som det blir tatt mest bilder. Det her som skjer nå, jeg synes ikke du gjør det enn å jobbe. Ja, Hva du gjør nå? polere. Fordi at, For at det skal bli litt mer UV-bestandig, det her. At det skal holde litt ute av solstrålene. Ikke bli porøst. sånn det er jobb hele tiden, og alt det her fordi at vi skal reise til Alta, er det derfor, eller noe annen grunn? Nei, men det er greit å gjøre det når båten vi er her i sola. Men i skyggen likevel. Ja, ja. Og krype litt. Ja. Slangemenneske. Gammel båt, vet du. Men det er ikke så ofte det her er gjort, så jeg ser det suger jo ganske godt inni. En gammel båt trenger også kjærlighet. Og gamle folk trenger også kjærlighet, og gamle båter. Vet du at jeg gjør det her nå? Jo. Kanskje jeg også får en liten polering etterpå. Ja, ikke. Men det spørs. Guttene jobber knallhardt her, for nå skal vi få nye brygger. Og det er ganske mye arbeid, fordi at de må bytte vann, elektrisitet, og hele selve bryggeelementene skal jo også bort. Så da får vi enda bedre plass enn vi har. Eller plassen blir jo samme, men brygga blir jo mye bedre. Det blir bra. Everything's okay? Okay. It's okay. It's okay. Yes. It's been nice. It is Nice. Blir du fornøyd med det som skal skje? Ja. Jeg driver bare å fjerne bryggefendere, eller hva det er for noe. Gjør seg klar Til til at en kaja skal skiftes. Hvor vi skal nå? Vi skal nå gå ut og ankre. Ja. Vi skal ut og ankre. Ja. Vi har jo ligget nå i havna i nesten en måned, tror jeg. Uten å ha vært ute med båt. Evig, har vi virkelig vært så lenge? Enda lenger. Hvor lenge? Nei, jeg vet ikke hvor lenge, men vi har nå vært der ganske lenge. Da er vi enige om at vi har vært lenge. Så det her blir jo også en del av forberedelsen før vi drar. Vi har vært ute og tømt litt septik og fått ordnet og skjølt igjen av systemet. Og så skal vi bort og legge oss der ut med El Pahar.
skrives El Payar. El Pahar. Og der skal vi kjøre litt watermaker og sjekke både det ene og det andre, hørte jeg på å si. Kanskje det blir et lite bad også. Du skal vel ikke bade, du? Hva? Ja. Ingenting. Tror ikke det. I hvert fall en nydelig morgen, det må man kunne si. Så har vi kommet på anker her, og hva skjer? Det første Wenche ser, det er jo at det her er skjettende solcellepanel. Så bare her. Oi, hva er det på det lille? Her vasker jeg. Så da skal vi antageligvis få litt mer, hva det heter, energi, strøm. Man må holde seg godt fast der, Wenche. Uansett om det er litt jobb, så er det her en veldig fin plass å ankre. Selv om det er et sånn sementverk her, så er det så fint å skjule seg bak moloen der borte. Så her ligger det også våre gamle venner som ligger her. Gamle og gamle, de er jo ikke gamle, men Mike og Melita som vi har sett en god del lam i her og der. Og her ligger de for anker. I den båten som ligger der. Her er det mange som bruker å ligge i ukesvis, og enda mer faktisk, for det er så fin plass å ligge. Ikke på grunn av det sementvareverket, men på grunn av svell og vind, og så er det jo nært til stranden da. Har du leid en vindusvasker? Ja, ny vindusvasker inne her. Godt betalt, tenker jeg. Ekstremt godt betalt. Det er 2 måneder siden sist jeg har badet. Nå må jeg ned og sjekke om sinken ser. Nei, det er ikke 2 måneder siden. 1 måned, vet du, hadde jeg jo dykkerutstyr. Nei, jeg får bare et bit i det sure. Stigen først. Hva er du der, eller? Det er jo så nært. Men du skal finne plass å sette meg ned. Åh, så lenge siden at jeg gruer meg, faktisk. Men det er jo bare en ting å gjøre, har jeg hatt. Man må rett og slett bare hoppe uti. Du har jo... Hva fisk? Jeg kan tenke meg. Må si det. Hva friskt. Det går sikkert bra. Ja. Snakkes. Det er ikke så ekkelt. Det blir jo sjø. Det ser bra ut. Nå kan du bare stoppe og filme, for nå er det litt så likt. Du har planer om noe? Hæ? Du har planer om noe? Nei, nå skal jeg få på meg denne barnegreier. Det er jo sånn jeg prøver å dykke under, rett på under på. Jeg prøver å svømme litt bort for å se om ankeret ligger bra. Jeg må begynne å holde meg fast her, for det er litt bølgete. Ræva bar.
Anker ligger jo litt nedgrovet, men litt på siden faktisk. Det var litt rart. Men det er ikke det at de blir ikke lasten, det grov seg ned i sanden. Ja. Men Blir det mye vind, så vil det jo legge seg. Hæ? Blir det mye vind, så vil det vel kanskje legge seg ordentlig. ja, jeg tror det. Da vi prøver noe nytt. Når vi sitter her på anker, så pleier jo båten å rulle, for vind kommer en vei, og bølgen kommer en annen vei, eller sier ofte. Poenget er det at bølgen kommer jo der, og vind kommer der. Bak på kryssholtet her, så har jeg trekt et tau som går ned, og festet i kjettingen nede på, bra stykke ned på kjettingen, underveis selvfølgelig. Dermed så trekker jeg midten av båten den veien, og da vil jo selvfølgelig bøen peke mot bølgen. Det er i hvert fall teorien, og det ser jo ut som at det virker. Hensikten med det her, det er jo det at når vind og bølge kommer fra ulik retning, så vil du helst ikke ha svelle inn, for da går jo båten sånn sidelengs. Og dermed så retter du båten opp mot bølgen, mot svelle, og så lar du vinden bare gå seile sin egen sjø. Du står på høyden nedi her. Ja, det var rett litt i tauene her. Det er ikke det vi er. Nei, vi skal ha ut våtmekkeren, og da må man rette så man får den ut. Det er jo sånn at siden vi skal være borte en stund, og det er en stund siden vi har kjørt våtmekkeren, så må vi kjøre den for å få puttet litt nytt rensemiddel i. Det har sikkert gått an, men det er greit å være sikker. Da får vi kjøre den litt. Her når vi ligger her på anker, passer det jo fint. Ja, vi hadde koblet på alt, hva skjedde? Ja, vi fikk ikke trykk inn, eller det kom i hvert fall ikke vann igjennom. Sugde ikke opp vann fra sjøen, og vi plagdes og plagdes, skrudde opp og skrudde ned, fylte vann der, prøvde å fylle i slangen. Men så viste det seg denne greia her var løsnet helt. Heldigvis så hadde vi en ekstra. Man må si, en stund så jeg litt svart på det her, Benke. Jeg må si det. Nei, vi har alltid stått og fikset det. Ja. Ja. Det verste er at du er jo kvalm. Jeg er sjøsyk. Det er så mye bølger her. Men jeg har tatt sjøsyketabletten, så nå blir det sikkert bedre etter hvert. Det er litt trist. Og som vanlig så er det noen som ikke bryr seg. Passe på en midler vi skal ordne etterpå. Nei, det var bra. Nå vet vi i hvert fall at vi må bare kjøpe en. Heldigvis har en reserve i peller. Og grunnen til det her, Wenche leste jo bruksanvisninger. Og grunnen er at hvis den står for lenge med sånn her prickles, det her er sånn middel som Det står jo ingenting der. så ikke nok. Men det er sånn middel som brukes til å konservere. Og nå har den antageligvis stått med sånn der for lenge av en merkelig grunn, så jeg vet ikke hvordan man skal gjøre det. Men det vi kan gjøre, det er at vi skifter impeller med jevne mellomrom, for det her har vi aldri gjort. Det er klart at det er ikke bra. Men da har vi lært noe nytt i dag også. Kunne dessverre ikke filme det her, for jeg var så opptatt at jeg glemte skjøtter som står på kamera. Men vi har skrudd mye. Under der. Innimellom der. Bak der. Under der i hvert fall ligger impelleren, så måtte jeg ha med vannfilter. Men da starter vi, Wenche. Nå vet vi jo at den virker. Her. Og den grønne slangen der. Den grønne slangen er da saltvannet som er. Nå så renner det bare igjen for å bli kvitt det her middelet som har ligget i, som man ikke presser. Nå kjører vi faktisk rett på batteriene her. Oi, det er så mye sollading at vi bruker nesten ikke strøm. Det er jo helt vilt. Det var imponerende, for jeg trodde jeg måtte starte motoren.
Nå produserer vi vann bare med batteriene og solceller som lader alt. Men Wenche, de brukte nesten bare 100 watt. Og det her bruker i hvert fall 14-1500. Ok, da skal vi skru opp og få litt ferskvann. Her? Ja. Og da ser du at den skal være og nå viser den at den produserer 140 liter i timen. Hvis du så på den der som gikk opp og ned der. Fantastisk. Det var bruk på ferskvannet til å skjølle og spyle med. Det er jo derfor vi har den. Her, vi skal fylle noen kanner. Noen kanner med vann. Og så må vi jo måle at vannet har rett kvalitet. Og det bruker vi den her til. Nei, det er sikkert fri for strøm. Alt går imot oss. Men du kan smake. Hæ? Jeg kan smake. Ja, tidlig. Alt for tidlig. Tar du den? Da viste det seg at måleren var gått kaputt. Virket ikke. Og vi er nødt til å bruke en annen måler. Nemlig det her. Synes det var mye bedre nå. Prøv. Vanlig smaker vanlig vann. Så satt vi på det. Skal vi prøve lurka? Skal du ha litt? Egentlig skulle vi ha prøvd hun først. Hvis hun overlever, så. Det er bra litt sånn. Men? Ja, så da er det godkjent. For hun liker ikke vann som ikke er bra. Er det alle de her vi skal ha? Ja. Nå skal vi begynne å selge. Skal vi selge vann når vi kommer? Ja. Da skal vi begynne å selge vann. Kommer rett fra havet. Det er jo rent og fint. Se på trykket at det ikke blir for mye. Det er helt perfekt. Så lager vi fortsatt 120 liter i timen. Det blir spennende å se. Ja. 135 og 140. Det er jo fantastisk mye vann. Den her watermakeren, det er en av dem som faktisk lager mest vann, har vi funnet ut av når vi kjøpte den. Vi kjøpte den brukt. Den har vært en fantastisk ting å ha, selv om vi ikke har brukt den så veldig mye. Kan du styre med, Wenche? Hæ? Ja, jeg prøver å holde meg fast her, så sjøsyk. Det er ikke så sykt. Men, anyway, vi har laget vann. Så mye har vi klart å lage. Vi kunne selvfølgelig lagt mer. 50, 20, 30, 35, 40, 45 liter. 45 liter på no time. Eller no time var det ikke. Vi hadde litt problemer i starten. Hadde alt funket som det skulle, så hadde det vært ferdig for lenge siden. Det er godt å være selvforsynt og ikke være kvalm. Er du ikke klar? Et lite smil kanskje? Lite smil. Klar ikke.
Stakkars, hun er dårlig. Kom opp, Wenche, skal jeg bære ned i klassen. Gi meg det helvete stumpene. Hva har de? Det er så tregt.